øynasta våpne Satan nærkant har haft til liggen. Han lujer. Og eten han kom til Evo, mann og god har sagt. Og så brøyter han til som god har sagt. Det skulle visselig ikke dodja. God sier, ta det et av hesten trenen, ta skulle dodja. Så sier Satan, det skulle ikke dodja. Men det skulle være lyk gode. Eller det skulle gjerast som godar, ja. Hatt lykning til Satan. Hon vil gjøre menneskene til godar, eller halda til at det godar. At det godar. Og så vil hon trakka Jesus nyer. Hava Jesus nyer og hava menneskene opp. Det er det som Joel Osteen arbeider for. The deification of man and the undeification of Christ. Ja. Og atlantan lignen Darwin, hadde alt og en kølsforslig, hadde ikke bøyn under seg. Iverøver. Hadde alt bare teorier. Alt læreren til Darwin er bare en teori. Men omgang til prekva. Ok, dinosaurer har vi vært til. Det er så gærlig dinosaurer er det til. Folk vil se dinosaurer i Afrika. Og nu kjent alt russene. Lengt inn i Kongo. Og æsne er med nu kjent fursene. Og i flere av sånne store vattnene av hjørne. Liva havdyr. Loch Ness monster til dømes. Det til. Det vil se av flere 100 folkene. Her mindre tiknar av det. Og lenka baner. Ja, men hatt dinosaurer. Men tar levde ikke 40 millioner år siden. Nei. Det var negv til av det i åren syndaflauna. Så det mest som utdett at han har syndaflauna til at kårene sånn et brøtt til å kunne liva. Det så bare til. Det så bare til. Oppi i Siberia har man funnet en øyelig rikve av mammutbøynen og dinosaurabøynen under uisen. Ta i uisen brannar, ta i brannar negv, altså ta i glacieren i brannar, ta kommer bare stor stitcher, altså kjøt enn ta, av dinosauren og mammuten og sånn akka, øyla stauren, rennande om en sånn ånda. Akkurat hent, jeg trykker ikke på at jeg uisaldene som darwinistene pratka. Men her akkurat hent øyla knappelig som har frist paulanar. Og et land hent. Og meteorer i et land har rakt hjørna og så har alt blivet kallt. Onkur katastrofa har gjørst til at knapplig så blivet ganske knapplig det bare færre nyer fra 5 grader pluss nyer til 30 grader minus. Bare på en halvan timme så alt bare frist. Okkur så har det hent. Det som jeg trykker. Altså jeg trykker slett ikke og på Darwin. Ikke et år, ikke 8 år. Hadde alt sammen at bare teorier. Og det har vi ikke bøyn under seg. Det negver
kristner vitskapsmenn, eller ikke bare kristne, men også vitskapsmenn, som kommer ut og har sagt at det burde ikke være lært i skolen. Det en så tom teori, at det alt sammen teorier, bare spekulasjon, drømmer, fabler, alt som det Altså fra början til enda, alt sammen som det fabler. At det en trygg, mer en vitenskaper. Og at det krever så nekva trygg, at det krever mindre trygg, bare at trygg var bøyplene. Det Guds trygg. Det trunna faktisk fra gode. At trygg var darven skal du avnokta god. Og fyllast av satans liknum. Du kan bare bli en ateist hvis du først har fyllt seg darven. Og at det er fullt i liknum. Du får en liknar anta inn ute. Og så hver som du får svære at her, så måste du bare likva. Men sjálvandi ikke mennesker som i ordan og i møte vitenskaper som kan matast og prekvast. Støtter og mat og langter og alt det her. Alt det som kan matast og råknast ut, det så. Ok, finnast ordan. Døyligt. Men det sitter du og drømmer og fantaserer, så det ikke vitenskaper. Jeg kom så ikke her og trusta ned i halsen noen som vitenskaper. Hatt du fabler? Fabler. Og nå hever at det alt så nu det blitt så organisert alle stedene at du lærer i en universitet og lærer mødrasken her, så blir du karter. Du slipper ikke å være frukt hoksande. Du skal tryggva hæsson. Nei. Til her, og vi kristne må bare si nei. Vi tryggva Bibelen. Vi tryggva gode. Og hver med oss skal være en liknare. Darwin en av de største liknare som kan til livet. Og hans fægir Satan, djevelen. Ja. Tror man Jesus överhuvud? Tror du Jesus är? Säger du vara en Jesus Kristi lärsvein? Ja, så kan Jesus inte likva. Hvis Jesus god, hvis Jesus året som var gjort kjøtt, og året i början var så god og var god, og det ble gjort kjøtt, så Jesus god, og det sier 4 Timotheus 3:16 Mykjelig løndardømmer godlig løygans, god vær til kjennergivende kjøtten. Så kan god ikke likva, og det gjør han ikke. Ta i god skapte, ta vær Jesus tja honom. Jesus vær året. Årene som kom ut ur Guds munne som skapa og alt, det vær Jesus. Så han vær her, og han var òsne fysisk her, ikke bare året. Til han en evig personer òsne. Han vær Guds visdommer, og visdommer Guds vær tja honom. God 8 visdommen ta han skapte. År 2008, 22 og 23. Og vi sutja nekka så banalt som i Matteus 19:4 ta i farserene trættast vi Jesus, ta sier Jesus og sånn. Og han sværa jo sier vi tar, heva det ikke lise, at han som gjør det teg ved byrjanna, gjør det teg kall og kall innom. God skapte menneskene, mannen, altså mannen, kallmannen og kvennmannen, og satta det i, det var det sørste som han gjør det. Det vil si at han god gjør det seg littnan vi skapa, vær til øysene og i byrjanne.
Til fyrsta vers og i Bibelen sier, og i byrjan gjør det god himen og gjør. La meg lese det for der. In the beginning God created the heaven and the earth, himmelen og jørna. I byrjan gjør det god, eller skapte god himmelen og jørna. Det var altså fra byrjan så var det byrjanen. Ta god byrja i, ta var det byrjanen. Og ta han enda i, ta var det også byrjanen. Det var byrjanen. Ja. Og av satta deg skapte han mannen og konu hans herra. Det øyelig merkelig hvis byrjanen skal være millioner av arden. Bibelen sier ikke millioner av arden. Bibelen sier 6 dager. Og ta Jesus tjekka gjør, ta gjør en steg i cirka 4000 år. Ikke mer. Nei, jeg vil høre ikke mer. Og 6 dager i mån til 4000 år, det kan kalles en byrjan. Men hvis byrjan 40 millioner år, og så 18 til stendig gjør bare 4000 år, så man latelig bort, hvis man kallar det 40 millioner årene en byrjan. Det den større massen i mån til 4000 år. Så at det fullkomlige hen og i veggri at her tid. Og så røyna det gifta Darwin vi god, altså samanflatta falsklære Darwins vi Guds år. Vi har sier, jamen vi trykker så bare på intelligent design. At god designa i alt man har brukt 40 millioner år gjør det på. Tid øttast Darwin mer enn god tykker han nossødd. Tykker han helvetes bøtten. Skammet det kun av. Jeg skammet av det kun. Også ikke smøyna brøver, heldig som det snakker om intelligent design, så det darwinister uiklatter seiersin. Det ulvar, det liknarar uiklatter sandløykan. De må velja. Tryggva det god, så tryggva det tansar år, og tryggva det tansar år, ja, fær så til helvetes. Fær så til helvetes. Det gjør du som du vilt. Jesus sier at det som god skapte har satt av deg var i byrjan. God byrja, ja. Han gjør det her til og til, første dævor. Så gjør han det neste, annar dævor. Ta tredje dævor. Og så kom han til satt av det, og så kvullte han kjenta dægen. Dægen. Til det som god sier mer. Han sier mer om ikke annet. Og Darwin som nok er god skal ikke komme og sige mer nækka om god og trøsta til og nye i mot høtt. Men han kan skruppe av til helvetes. Og det han høyeste færen. Og han tar mot til bare velja. Tåsa om intelligent design så kunne du fære til helvetes tykker helvetes bøtt. Altså så satan sier vi han asjur hettar han. Amen. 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 Sagt og Guds for søren leser det Guds årtid tid som påstanda til det frelst, tid som sier til det tryggvande, tid som i det stand opp av toppen under Guds menighet og gløy ut til intelligent design, leser det iver høver bøyblene. Vi det ikke av til at Peter i 17. brev og så innom sier okken just det at og sørst ut hva skulle komme spotta her, og hva skulle spotta vi? Hva skulle det så ive om? Hva skulle det leipa av? De skulle leipa av skapene og Jesu atterkomme. Og det akkurat hva det gjør. Det helvetes bøten det gjør. Søytna Peters brev tror jeg, hente annan epistel hatt elskar og skriv igjen jo tiltikkara. Og i bavun kvarjun jeg vet jo opp røyne hoartikkara vi bruk av endeminning. Jeg hatt med å være minnoer om årene som var tale av en høyla profeten og om bøye til okkon apostelen herrans og frelsarans. Vidan de hetta fyrst at her skulle komme
Oi hinun sustu dövun spottarar. Och in sustu dövun skulle komma spottarar vid sustu dövun. Ja, det vid. Susta tojar öld av kyrkjene byrja i 1904 eller 1841. Det den laodikianska tojarölden. Och åren till bara i 1830 ta kom Darwin fram vid sinne evolutionsteori som inte han var det var inte han som fann på han Abbe Darwin skrev en bok och han broderade vidare på det men det allt satansligt hade i blocken satansligt det god är sannora år god är sannora han säger mig sannora jag vill inte andra höra jag vill inte andra höra än det som god jag vill höra åren som god säger han har rätt hej jag vill att det skulle tro någon öron hej han sagt och i första skapar i allt vi god allt skapar i god allt vi intelligent design och det tar 4 miljoner år så är tro till han säger mig inte till han säger mig det som han vill ha mig att vita och vetenskapen som är nokta god från början av hever han inte säga mer han är nokta god så hever han djävulen till färgers ja så kan han pilla av han kan pilla av kvar en studentaskola lärare kan pilla av det vad han kan och det är skyldigt att han gånger säga till nej, det kan du pilla av så då flyttar det tror jag tar det då helvetes but är du påstående du till att du är tryggvande och att en studentarskolelärare och lärare Darwins fastläro så är det satans bad du inte flastor du får till helvete du vittlar du förpestar och ett högt attarlig av Guds skapning går till ett helvetes bad och där kunde klippa så gäll du vilja och sätta suntur och förpesta och fördreja och försnära till sannolikt att lycka väl och mot inslag kommer vara hårst och det kommer lite här och det kommer lite här och det kommer lite här och jag kommer att mena till att resten av min liv inte dodge och det som här var Guds anda det som öttas god det vet att det är satt som jag säger men tid som klippa och sätta samman och fördreja all munnen och öron tid är då helvetes bad ja det där jag bara helvete ju vant då visst det nu inte hvis ni god nu gjev det kunne nøye til omvendinger og til vente om blå frelster. Det burde gjørst. Annars det så domtrande av i helvete. Ja, til sannøyt. Vidan hjerta fest at jeg skulle komme inn og i hinun sørste døvun spottarar. Gengand hjertet tar egnu listun. Og sigande, hver 48 de kom og ansara. Du så han fedran sauna av og alle loter halta av fram som der var fra början skapande den där. Ja. Tar då att tosa, tar där tosa vi akon så tosa där skapan. Men tar spotta man så att det kommer. Och det är en stor flyer av kristlika med det som är nog där bostrishinna. Det är allt det att vi skulle skapa Guds rike gör vi ökumeniska rörelserna och ta vita av just det att ta för Jesus att komma. Och det skulle nog inte trygga till att han kommer ner ur himlen. Nej, det ska vara andra personer av hjörnet. Hvis du spyrst med så är det en av oss pave. Eller whatever det är så annars för dig. Det man lukar mycket på att vittlärarna lära. Jag var kvar Bibeln lärare. Bibeln lärde att vi skulle vara riktigt upp. Borstrysningen Herren ska stå ner till skutchen vi hör så personen Gud ska leva vi hör så anses rad ska stå ner till skutchen och vi skulle och det där skulle rusa upp vi skulle samma vi tar en riktigt upp till skutchen vi till fondar Herren luften så skulle det övervara till honom. Det är det som Bibeln säger mer så tar världen en borstrysning och en borstrysning är vad så kvärt det säger. Det är mer lika fort. Så där skulle spotta om man ska komma, det ska uppenbart dreja ut. Men det har läser man då i Matteus 25.
Det drar ut, det sjåna av. Han kom ikke så kjøtt som det du vanta. Ta han kommer, så kommer han. Han kommer til å ta i midnatt vær, til å komme at dra opp. Nå kommer brukkameren. Ta vakna av der for å gjøre seg klar. God gav at jeg omkant i sovnen. Nu det bara utanför allt detta hoppande dansande cirkuset som i färgen. Jag sitter bara hemma rattlös. Min einaste kälta, mitt einaste fundament Guds ord. Jag kan inte vara skoiver vid tog. Så ständer vers 5. Tog hetta tar er och viljuliga övidande om. Tar er viljuliga övidande om hetta, hör? At vi åre gods, himnaner væro vi et blivo i foron, himnaner blivo til i foron vi gjør noron, og gjøren standande ut ur vattnon og i vattnon. Vi kvarjen heimeren som tar verande iverflømter og vi vattnet glættaist. Så at du tar vi vilja avvidande om hvordan god skapa god skapa for det første, og hvordan han skapa hvordan god skapa god, akkurat som han sier, og i Genesis kapitel 8-2, så løy skapa god. Det var ikke annet høyre eller lære fra nøkron som helst, utan det som god sjálvor sier. Hever du nøkre her av meningen til, så er du frapattelen. Du kan tenke å vende deg om. Lærer du intelligent design, lærer du darwinismo, så er du en lignare oppe ur helvete til helvetes baden. Vend om til klotter. Og tar av nokta og spotta flauena. Vi kvar en heimeren som tar verande iverflømd vid vattnet glættaist. Det av nokta der òsne. Ja, så der total darwinistar, og en totalur darwinist en totalur satanist. Som fer i helvete hvis han ikke vender om. Tenk om du kallar meg undan alt hva du vilja for å sige, men det sannøyt. Tenk det. Hver en tro så Petter, han avværer at det sørste tog skulle komme spotta der, skulle spotta Jesu at det kommer, så ivo om skapene, hvordan god skapa og skulle spotta og så ivo om flauna, tar av nok til alt. Men tar skulle doa at tåsa, tar skulle doa, i fri akkun skulle der nevne året skapan, til det gjør det her. Det stod her, fra byrjan skapandarinnar, at låter lukka som det var. Tar doa snakka, men tar trygg for ankun, og tar spotta, og åpenbart sitter der ui møgnjøtene. Jeg er glad for at jeg ikke er parst av slukar møgnjøt. Sluk møgnjøt er ikke nokre møgnjøt. Philadelphia gøtto. Er ikke møgnjøt. Ikke at man teker kvarskran eller teker og her toppen eller og i kreian og klottan eller bavan tvøymen eller trimon allon der snær og sier vet du kvært tykker det ikke bøypne så ikke tryggvande så kunne det bare færre ut altså eller sett at det kunne attasta bunche og til tykken nokta at ha årige seremonietne ja. Og hatt er ikke bare her, men hatt er galtande for alle måneder til fargen. Jeg vil si at det kun sannløygan for at det må innsynge hvordan alvorlig det er. Vi lever sørste tog, spotterne kommer, og tar spotta. Hver en tro Petter. Ja, hva siterer han? Hva siterer Petter? Han siterer Genesis kapitel 8-2. Han tror tog. Og jeg har hørt flere av tøymen som verger Guds år ratt og bant ut i netten Kent Hoven og luknande. Tar sier til at tåsa du vi en rabbinare som leser Genesis og hebraisk hva er det for det hva oral jeg hva merkes det er det tøyer aldri eller er det det og tar sier at det er pura klart ta man sier og det var kvöld og det var morgon første dag og så er det kvöld og det kommer morgon det var også som en dæver det var kvöld og nå kvöld det ble mist og så kommer morgon atter første dæver at det skjei det er ja men Jesus sier det også han tåser om det som God skapte vi endan av byrjan som byrjanene
Det som Gud skapte har satt det i var østene og i byrjanene. Og så trykker det darven. Ja, det er ikke mine brøver. Nu har det alt blekka mig ut og frist mig ut i alle stedene, så det må lukka mykje. Det må lukka mykje. Jeg var til at en sann og kristen. Jeg vet ikke hva jeg skal halte om det, kunne halte det litt. De må halte det vente til om, det kunne kosta shit nå. Blæver. Det er han som øyder at teka vi Jesus jo på tøynum premisson du klarte. Tøyn emergent kleina. Det er han som øyder at teka vi Jesus jo på tøynum premisson. Det er at gjøre det til egna Jesus. Jesus er øyn, han sanne er bare øyn. Og vid øyan oppmaler han i skriftene, evangelium og brøven Paulusar, og hinnom allmenne brøven og åpenbaringsbøkene. Og gamla testamentet som holdt. Vid øyan oppmaler han her, til Guds bøklokkar og Guds år. Og du tryggvande, så tror du ødlun som God hever vittne om sånn sunn. Ødlun som God hever vittne om sånn sunn. Ætla som kau ha en klotte. Og en emergent kleina. Og du skal ikke sige mer. Jeg sier, du skal ikke sige mer. Ja, du kan brølla, du kan sige hva du vil. Du kan stande høtten og spela grep. Og etta kleiner. Men du hever ikke sige mer. Du kan skrupa av. Skruppen sig av, bytte. Skruppen sig auf, bitte. Wenden Sie bitte. Hat doch skegert her. Wenden Sie bitte. Bitte. Ja. Und persönlich hat das skegert. Hebreerbrevet 8:8 god kvar menkar ferder og emsar hatter tala jo i farnar tog til fedrarna vi profeten. Hever og Jesus søste døven tala til okkara vi sinnesynum. Vi syns synd. Først er God alle profeterna i Gamla testamentet. Moses sier til at God skulle røysa dem opp av en profet, hon og loikon, og han skulle det høyra. Han skulle det høyra. Og det er Jesus. Det var Moses, og så kom Jesus. Never mind Mohammed, men never mind Buddha. Det er Jesus, altså. Loven kom ved Moses, sannløgjen, nøyen og sannløgjen kom ved Jesus Kristus. Johannes 8:16. Ja, det er det. Og tek du mot Jesus, så tek du mot Bibelen av Jesus. Annars hever du en falskare til kleina. Til en emergent klotte. Og det er så bare det. Og gjøre det til å egna Jesus, drømme han opp som tikkun hevar, så hever det gjørst til å egna god, til å egna uimyndan, og til å egna hjärsta. Og til en avgoder, til tilby ikke god, hvis du fer ut i emergent tvattle, McLaren og Satans kyrkjo. De tilby ikke god. Nei, de tilby Satan. De hava liknena. Det trykker vi ikke Guds vittnesbord som han har vittne om sånn. Tjøkken profetene er, og det som han har tala tjøkken sånn, det trykker vi ikke honom. Det skulle takka vi ætlun og være lærere svøyner av Jesus, og lære av ætlun som han sier. En lærersvøyner, skal jeg si det hva han er for nekka? Matteus 28. Matteus 28. Kom nu. 28 fra 18. Og Jesus kom og tala til torra sigande, allur måttur er givet mer i himni og gjør, færre til tessvekna, og lære i allar tjauer. Døybande teg i navnet fægersins og sonarins og halleg antans. Lærande teg at djeva öllum lutun ans, hverjar som helst i hava boi tikkun. Til en lærersvøyner, til ein som vil læra at djeva ans etter öllum lutun, hverjar som helst og Jesus hever lart okkom, bødla boi okkom, alt som han har lart okkom, alt, ja. Og Jesus viste seg så fyrir Paulus, Saulus av etter Damaskus, blinda han ved bjørsen ljøsi av himne,
Han ble filtret av i andan og tjøkken til at Ananias leisen hendt råan, og han bøyna veien for han inn i synagogene til jøden og pratika i her, djarvligane, at Jesus Kristus, og han vaks, 13 år, var han ute i øymørsen i Arabia sikkert her, og så, men så begynner han ordentlig pratika. Han fikk evangeliet i oppenbering fra Jesus Kristus. Han fører ned til Jerusalem til apostlene, og framlei framfor tøyr gledebåskapen som hon var lærtur, som hon var lærtur av Jesus sjølvun. Da hadde han ikke lett trætt. Det var han finnes der fra Jesus sjølvun. Det var evangeliet. Og evangeliet ikke bare til at du skal høre Jesus døy for det, og trygge at du takker for det, og leve som svin resten av din liv. Og baptistas svin, som drekker. Eller ikke bare baptister, men evangeliehus svin, pinsa svin, avvendte klotte, kasta skiten kleina, som nu atlas seg for ut. Allerhelst, more og more, bredrien av McLaren, færre ut til å bli klottar, totale kleiner, emergent klottar. Nei, du en lærersvann i Jesus Krist, så skal du gjøre ødlen loten hans, som han lærte, som han sier. Og gjøre du rett, nikka til det, gjøre du vihalt, øysene tusen du ikke enn klarer at halta. Her kommer jeg altså forstått. Det som at en sann lærersvann, han avveis. Han sier til ja, Jesus sier at her, han sier at her, han sier at her, han sier at her. Jeg klarer ikke halta alt at her, men at det alt rett, altså. Ja. Men han som nokta da, og gjer seg sånne egnu jottan, sånne egnu trygg, ikke hever Jesu trygg. Han avgått til bær, han ikke en kristen, at det har du så vel. Det har man så nevnt, avmyntlig nevnt. Ja. Vend opp til en emergent. Øysene utanfor Bibelen har du vittnesbord om det at syndafloven vær. Ja. Da har jeg funnet et kåparkær, et så størst rundt kær, ur kåpar. Og i Kina, det fra ankron dynasti her i det, 16. dynasti, jeg hukte etter en film om at her, men det fra 1604 Krist, 1604 Krist, alltid det var. Nei. Det eldre enn så tror jeg at det var cirka fra 600 år 18 av syndaflauna. Altså det er eldre gammalt, 4000 år gammalt et eller annet år. Det var altså ur kåpar, det var faktisk messing. Tryggst du i et løy, tar du messing. Det gjør det ikke, men somme stedene finner du i somme oron, somme fjøtlun, her finner du en sammenblanding av kåpar vid tine og blodje og øren, som at hvis du teker til og smelter til, så får du messing. Nå, men hør her, inni og uthøy, her sørst du hieroglyffar og mynter, altså det etter gammalt kinesisk dvorst, og her sørst du søren danse med, hør minuten klotte, her sørst du søren danse med, syndaflauna. Og mævur og hans kona og hans trutje siner og bøten bygde henne ørsk og ta kom flau og bla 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 inn jo her. 600 år 18 syndaflauna. Ja. Syndaflaun var for cirka 4400 år siden. Og var cirka 2304 Krist ta syndaflaun. Og Arjen syndaflauna hei gjør bare steg og i cirka 600 år. Teget av livet. Og god skapa i hjørna. 6.000 år siden. Det kan hver darwinistiskur helvetes liknare bare smyrjen i sånne ljøde grunn. Det sannhøyd.
til sannhet til det som Guds ord sier mer. Bibelen full av attartølen atterfram, enn ta Jesu Kristi egna attartøl. Jesu Kristi egna attartøl. 14 attarlier til Abraham, bla bla bla. 14 attarlier til David, 14 attarlier, bla bla bla. Alt det sender alla min til Adam. Take it or leave it. Og der standa nekvar andre attartøl ærestande. Og der har vi råknet opp. Ja, jøren cirka 6000 år gammel. Anna kort i Bibelen sånn, etla godan lignar jo darven sannur. Trygg vi gode. Trygg vi gode. Kvarjon verse oi hansara åre. Og gjerst du ikke til så kanst du pille av. Tun helvedes lignar. Tun intelligent design Guds års vanvirande avnoktande klatte og kleina. Nevner du intelligent design så en darwinist og en satanist. Skoiter akkurat oitr. Prestor. Han er utlarder og i England. Ja, men han baptistur, han er lært av skolan og C.H. Spurgeon. Ja, så han skolen spiltur. Lukka mig, jeg var slett ikke si bare så. Men lukka fort. Men einasta grund Guds års ferdut. Ja, men hva så vi ætlens i fjallun og hva så vi ætlens nir hamrun og alt det her, fossilun og alt det her. Ja, faktisk slett forsteg det rett. Fossilar kunne skap et vorst kvært, tar å funnet fossilar i Amerika. Altså, som forstøyna. Og inni uitui har der funnet en cowboystøvla fra 1830. Inni uitui. Tar sutja mest, en tar mest som man av, og tar vita, er fra 1830. Men hvordan kan det være forstøyna? Hvorst skal tar ikke forsteg alt den? Tar halda det teka tusen av oss av åren, alt det der. Det teker bare 30 år. Tar så blåstratler, fullkomliga kleiner og klottar og blåster lorstendar. Det akkurat hva det då. Tar trygg og en liggen, tar avnokta god, tar hava null forstand. Byrjanen til voisdom øtte fyrir gode. Jeg vet avnokta god, så en helvedes liknare. Og en blåster lorstenda klotte. Det ikke ikke så vel til Dora Rokna. Godt forstand på Ælesfrøy, Dora Rokna, hvordan avstander mellom planeter, hvordan størst alt er, hvordan høyt alt er. Ok, finnes det slag, men tror jeg nok god, tror de kleina. En kleina. Ja. En skiten blæva. Jeg trykker god til ditt. Og jeg røy tykkene gjør det samme. Amen. Ta i syndafløven kom. Jøren Arend har vært nekk flættar. Fjøtlen har vært bare som haular og hedjar. Så skratna i jøren. Öll platåi, ikke alla stedet, men det kommer river ut platåine, halt nere i jøgn. Mittlen Afrika, Nordamerika, Sydamerika, alla men her er akkurat som en lynlas. Og alla stedet, hikker til i verdenskortet, til lynlas alla stedet, til skratna. Til skratna rundt. Og er det var det ikke skratna. Oi. Platåine svom og en tjukkun leie av vattnet. Og til skratna i, og så sprøyta i vattnet himmelhøgt upp i loft og datt nyer. Og så flottos platåine til førsumtur. Og så bukka av steg, her som det truste saman, og så kom fjallene. Alt det her hent om ta tøyina til året som syndafløven var. Det var jo et år. Plus til at det var kjent le om man overast i atmosfæren, og til rekna i alt nere av hjørna. Så hjørnen ble ivesvom vid vattnet. Det høgste fjallene som var ta blev under. Men den heimeren som så var at han hadde vattnet begynte sulla fra. Han var helt arvise. Fjallar rekker.
Andesfjöllene, Himalaya-fjöllene, Rocky Mountains, alla det og legg mest til at her fjallarestnar, her parallell, her fjallarestnar parallellar vi løgnlasene. Løgnlaser mittlen Europa og Nordamerika, Afrika, Sur-Amerika, parallellt vi her som land er. Her sier seg nå søtten at det er at det er øyne for å være Pangeo og et eller annet, gjør en øyne for å være sammen som ja til. Nei, det er slett ikke så som er sammen som tar lærer til. Slett ikke. Nei, jeg behøver ikke. Gjør en ut det jeg var ikke 70% sjekk for alltid. Det er så rævende på sjekkur. Arjen syndaflevene det er omvendt. Det er 30% hav og 40% land. Hvis ikke morgen til. Det er dis. Bibelen tar seg om dis. Det var tam som vatte lente. Det regner ikke en gang. Det var bare tam. Det var helt andre vyskifter. Og det kjente leie overast i atmosfæren har gjort til at atmosfæretrykket har vært tverr atmosfærer, ikke øyne atmosfærer. Og det har vært så er det nek mer trykk og øyne nek mer temperera. Temperaturen har vært akkurat idealer. Og tog er alltid så blir dobbelt så størst. Hvis trykket er dobbelt så blir alt dobbelt så størst. Tog er floer og alt. Du finner fossiler av floen gigantiska støvlar. Og da er enda funnet menneskabøyn og en armlegg og en armer er dobbelt så støvlar som nekkar armer som finnes det gjør i det. Altså det er mennesker har vært 4 meter støvlar 3 meter forse så det har vært risar, det har vært risar alt var dobbelt så størst. Tog er disse her fossilene, disse bøynene og alt det der kjøpbitene som kommer flautande oman ur avnen og i Siberia. Det er risavakse elefantbøyne så det. Ja, men det var altså rævlig størst æren. Det var risa størst æren. Også med menneskene. Men det var ikke bort. Det har vært flåvitt. Adam var flåvitt. Og hatt er også en løgndardom til alt det at det er livas løgn. Vet du hva det er som dreper løy? Vet du hva det er som stytter løyvetjokken? Det er ultraviolette stralene. Vi er jo egentlig, selv om vi er inne, så er vi i en rønken, 40 timer om døgnet. Og hvis det er ikke sove under døgnene, så færre straler tjokken noen. Ok, ta sko inn i solen i tjokken. Nei, men som det er igjen. Solen dreper noen. Men ta det er vattenleie, det var tog god sett at vattenleie her. Det var fyrir at stekka stralen. Og så det var så allemyntliga godt av livet å gjøre. Det er grunden til at det ble 900 år gammel. Metusalen. Adam 900 Og at denne syndaflevnen så sagt at det ble yngre. 300 nekka, 240, 124 knappliane. Og Aaron han ble 123, og så Moses 120. Og Moses han fikk sattmalan. Han fikk sattmalan, fyrra sattmalan, gamla testamentet, han fikk det. Tog det passande at han fikk han alderen som god i Genesis kapitel 6 sier at menneskene nu skulle få. Hun skulle ikke bli mer enn 120 år. Hun skulle ikke leve med over. Ande herren skulle ikke alltid bygge i menneskene. Og så sette han et marsk, og Moses levde til marsket, og han som kom aftan av Moses, det var Joshua, han levde til 120 år. Og de eldste menneskene, jeg gjør det at de som nå av toppen, de er så som bygger oppi i Tibet, de blir 120. Det er marsket god du sett. Og så må som sier at kanskje er 122 år, de vet ikke. De teller ikke som vidt. De kan ikke sjakte på at det er. Det er noe som er Grønlandet, du vet det. 33. Moske 64. Det er det her, da.
Det är ju att det är bort, men det är bara att det är också snabb om att det är så farligt. Ja. Finna starta. Det var alltså vatten och piver här, ja. Vad shout du? Vad shout du? Ska du visa det då? Yes. Så ofta visste det här. Okej, låt mig visa det för tre. Låt mig så visa det för tre. Genesis 8, and God made the firmament, God gjorde kvalve, himmel kvalve, alltså, kvalve, and divided the waters which were under the firmament from the waters which were above the firmament. Og skilte vattnet som var under himmelkvalven fra vattnet som var uppgiver himmelkvalven. Det var vatten uppgiver himmelkvalven. Til atmosfæren. Det var ikke i himmelkvalven, men her var et læ uppgiver himmelkvalven. Vatten altså, flautande vatten, det hinker her lukka som, og flot og lukka som på en ballon. Det var ikke et læ av vattnet. Det er 100 meter tjukt. Fleit her. Om det er som skjeggvar, det er det kanskje ikke. Det er kanskje være som gass, sin sinte møyra. Diskjent, kanskje, ikke annars fyrir. Men det er jo bremsat om ultraviolett stralen. Og økt trykk av hjørne fra øyne i atmosfæren til tvær. Og de har prøvat i Amerika, de har byggt sånne trykkabiner her som de har haft tvær atmosfærtrykk. Og synder akkurat mer temperera og så sånn her nok så rålet inn i tvørst. Og hva skal hente? Alle vakstur, alle grauer, floer, alt det økest i støtt. Og Kent Hovent, han la inn i en sånn trykkabein i en tøyma. Og ilt innihaldet ble så øyla negt, han neg var ilt av hjørnet. Det var sånn, takk for du anda inn, så var det akkurat sånn fløyre innandingar som vi får ut det. Det var sånn, han fikk fullt av ilt i blaue, og han sier til han kom ut av det her, han følte han kunde runde hjørnet rundt altså. Og det er sånn også til at hvis man har skåret seg til å finne prus, så var det sånn at inni til trykkabinne, så grøttes det ikke bare dobbelt så kjøtt, men flere for så kjøtt. Det er som det kanskje tog tvær der grøvast vanligvis, det tog bare en tøymedla tvær, så var det grøtt, så var skroa kom da, det var bare frukst. Sørst du? Synda flauen var en daumer, god dømt hjørne for synd. Han er skapt av sånn en bedre åren. Han er skapt av fullkommen. Han skapte jo et paradis. Men så kom synden inn. Og God måtte tretja seg, og da kom han daumer overalt. Men God fyrir å opprette alt. Han fyrir å opprette alt. Takk og lov. Ja, Jøkken sånn hans, Jesus Kristus. Kan møyne at vi han fyrir å opprette alt. Kan møyne at vi med vår jeg varst ikke det. Alle skapningen stiner til sammen lukka til nu. Romerbrev 8. Og bøyer etter åpenbering Guds sånne. Til vita så. Nei, ta ver varst du ta ver krutsch, ta ver Armageddon og alt det her. Og djevnen kommer så være bunden katolska skørtjan, verdensreligionen som tar nu bygge opp, økumeniska lignen kommer å være knekka, alt falsk trygg, arabara trygg, alt kommer å være bakt nyer under Jesus Kristus som kommer å være konger av hjørne og Jerusalem 1000 år. Vart jødene kommer å bygge tempelet, men så kommer først antikrista sitte her i 3,5 år, men så kommer Jesus nyer til endans. Ta i det større krutje er byrja, det stora krutje Armageddon, men tar ikke med Kristus å vinna. Han kommer så stående og fria rutje. Og til fria rutje leser du om i Jesaja 35, ta skal være stårs, ta skulle smuja svøren i pløyet. Det skal være simpelthen fria rutje, og baden skal kunne spela vid en leiv, og et lamp og leiv skulle kunne ligge sammen, genga sammen. Det skal være frigjur av hjørne, ikke krutj, purast av frigjur. Og ta skal Israel bli frelst.
Og Paulus skriver om det i Romerbrevet 11 at ta jo ikke skal alt bare flest, da skal det være som løy fra henne deg jo. Som løy fra henne deg jo, for i alle heimen. Altså om borstebusingen av heimen var akkon løy, hvor mye skal vi tøkene av heimen være annet enn bare som løy fra dem deg jo. Så ta verer altså ta sørste artusende av hjørnet kommer å være Guds kvildar dævor, Guds kvildar artusund, her vi Kristus som konge, og det skal altså være av hjørnet. Men det skal lukka få en det heila skal lukka få en enda til vi enda at om 1000 år skal djevene være lost rett og et stort skøy og han skal få ut vittleia folkesløyen at hvordan det er det vet jeg ikke. Men vi vet at det er vi som er hans eller vi hvordan det så er og ikke så er vi alltid sammen med Kristi alltid fra at vi vil rikt opp ombrøyt i dørdalikan så vil vi alltid vi Kristi kvørst å gjøre et opp i himmelen til mer lykka fort men her som Kristus sier her vil godt av være til det øyneste vøyt og god sannåra og kvøra med over øyn liknare ja sørst du i øysene med over og tås ikke Guds år tås i munna møyningar så i øysene liknare tog må jeg passe på tog må jeg sette meg nyer her og åpne åpenberingsene og lese kapittel 21 kunne Jesu navnet og jeg sa nudjan himen og nudja gjør jeg sa nudjan himen jeg sa ein nudjan himen og en nudja gjør tog en fyrste himen og en fyrste gjør var det kingen under og det var ingen sjekk hvor møyra og jeg Johannes sa hin høyligste her nudja Jerusalem kommande nyer fra himne nei fra god i under himne fyrbygven som en bror skrudd for i ekta mannesøynen og jeg hørte jo han mikla rødd under himne sigande så i tabernakel gods tja mannen og han vil dveljas tja tøymon og det skulle være falkansara og god sjálfur skal være tja tøymon og være god tørra og god skal torska bostur alt tar fra egen tørra og det skal være ungen deg i møyra og i heldur sorg etla grater og i heldur skal det være nokre poina møyra to inn i fyrre loter gingner under og han som sett på tronene sier så jeg gir alle loter nudjar og han sier ved meg skriva det hes i årene sånn og trofast og han sier ved meg det gjørst jeg i alfa og omega byrjanen og enden og jeg vil djeva honom som tistur av kjeldene av lufsens vattne for jonkju han som ivervinner skal arva atla loter og jeg vil være god hansara og han skal være sonur mun men in røtta fotlo og vantryggvande og in anstøtjelig og myrarar og hårkadlar og gandakadlar tjaheima misjon og avgodadurskarar og alle liknarar skulle hava lotsøyne sjøvnen som brenner vi eld og svavle som hin annar deg ja, gandakadlar tja fjæra festivalen og det kom et mer øyne av henne tjei anglund som høtt og henne tjei skaler fotlar av henne tjei sust og plavun og tala i vim sigande kom her og jeg vil syna til her brorina voiv lamsins ja hon blev ikke rikt bant under fløydande rockkonsert til nei hon blev rikt bant under bønarmøtten og han bær med bostur i andan til at mykje og hot fjall og sunde mer handa mikla sted hinna høyla i Jerusalem støyande nyer under himne fra gode hevande dørd gods og ljós hennar var lukt av en støyne mest støyra bæron enn ta lukt av en jaspis støyne klost som krystall og hei mur miklan og høan og hei 12 postur og vi posturene 12 anklar og nøvn rite her og hver og nøvnen av hennom 12 atagrønnen
Israels såna. Og Østersjøen 3 poster, og Nordsjøen 3 poster, og Solsjøen 3 poster, og Vestsjøen 3 poster. Og murestæren sier 12 grunnvaller, og i tøymon navnene kjøynen 12 apostlen lamsens. Og han som taler med hei og et gilt rør at mata stægen, og postene kjøynen, og muren kjøynen. Og stæven ligger 400, og langten anstæver som brøtten, og han mata i stægen vid røren 12.000 stadier. Langten og brøtten og hatten og hånden jøvn. Og han mata i muren kjøynen 844 alner, samsvarende ved matmans, til angelsins. Og byggnavren av muri hansara var jaspis, og stavren var rønt gull, lukt klaren glære, og grunnvattlen, sagt vi skulle få en nutjan himmel og en nutjan jør. Ja, det er det som god du sagt mer. Ja, hva får vi så? Vi får en nutjan himmel og en nutjan jør, og god skal pikva tjokken. Takk og lov. Kosta vi det veit ikke, forsutja. Og grunnvattlen av muri hansara, na mure stearens var skrutter vi alltins dørabærens døgnon. En første grunnvattlen var jaspis, en annar safir, en tredje en kalsedon, en fjerde en smaragdur, en femte sardonyx, en satte sardis, en kjente krysolitt, en åttande beryll, en nudjende en topas, en tudjende en chrysoprasus, en edlefte en hyacint, en tolvte en ametust. Og de 12 postene var 12 perler, hvert ønstakt poster var ur øyneperlo, og strættestearens var rønt gull, som var det av jøgneskikt glær. Og vi sa ikke tempel og jonon, tog har en god allmåtto og lampe og tempelansara, halleluja. Og stævren hei angant hør var saulene, og heldur av mannen er skuino i honom, tog dord gods lusna i han, og lampe ljóshansara. Og tjaunar av tøymon som frelst, skulle gengå ljøs i hansara. Og kongar gjerarnar bera dordsuina og høyur inn i han. Og postur hansara skulle ikkje være atterletten iver høver det egen. Det skal være ikke nått her. Og tar skulle bera dord og høyur tjauana inn i han. Og det skal og ankan hatt fer inn i han nekar loter som dolkar. Og i heldur hvert som helst du virkar anstikt. Ja, anki reppolare vi gjør norden. Edla gjerana ligg. Ja, anki der vi nistru vi gjør norden. Best har som skriva i Lufsens bøk, tja lampen og tal sier at det frelst. Ja, men det stauast her. Og tjaunar av tøymen som frelst, skulle gengul jaus i hansara. Hatta sier gamla danska, hatta sier Luthers av Bibel og King James, hatta sier ikkje antikrists bibler, Gasarion Dals og Viktors. Da sier bare tjaunar av tøymon og et landa. Jeg minns kvært. Jeg har glemt hva det sier. Jeg gjør det ikke fær. Jeg råkner det ikke som Guds år. Jeg har lyst her for det om Guds år. Guds år. Gjør så vel. Legg mest til at ut i oppenberingsene vi vujjande tøym tjei møynihøytnon. Så nummer tjei Laodikea. Altså tjei møynihøyter, og nummer tjei, den sørste av tøym tjei Laodikea, og hon den som lunchen. Jeg veit verktøyni at du er kvarski kaldur eller høytur. Jeg vildi du vart kaldur eller høytur. Så har du til den lunkna kyrkjan. Altså vi leser i oppenberingen 3:14. Og hvert til å være lunchen, til å være lukka gjeldigur, til at det var givet opp sånne først og støv, ja, men til at lukka mykje, altså, godslærer har ongan tutning, til bare til, altså, hvor så høyt du påstender du elskar Jesus, og så stender du synkur, gjør penger og mussar, og snakkar en øylerik, og synkur, stender og sjonglerar, glintar på en gittara, og alt lukka mykje, altså, man tror til Jesus skaptur, eller man tror til han god til lukka mykje, heldur man, til alt å sia. Til alt å sia hva du lærer om Jesus, om du everandlig ikke. Den besta møgnøyden til den filadelfiska, og tar som hitje på seg tingene, tar påstanda til at det etter tryggvjøsene, det reformasjonskirkjan.
Till fra 1516 her aloi, fram til 1841, 1904 her aloi, til reformationskyrkjan, til de som varvøyde Guds røyne og bibel som de finnes ur Byzantium, Konstantinopel, til de som varvøyde Guds røyne bøk. Hon finns den av danskon, franskon, svenskon, islandskon, hon finns av öllum malen enn. Men ingen elskar henne. Det einaste som hevana og prente til engsttalande i heimeren og spansktalande i heimeren. For så vidt også fransktalande i heimeren, men jeg hadde ikke det brukerne særlig enn jeg. Altså, jeg legger ikke unnekra Alexandriska perversion av Guds år. Jeg vil ikke sånn da. Det ikke Guds år. Heilig anden fylgjer du slett ikke. Det er en blanda av ande, det er en blanda læra, og frukten vil ekvelig så som så. Frukten vil ekvelig så som så. Det er et ringt tre. Nå, for å komme til det her, vil du vært høyder eller kaldur? Jeg vet verktøyne at du er først ikke kaldur eller høyder. Jeg vil du vært kaldur eller høyder. Hatte hvis man ser man ber hatta vid tar tudje modjanar, så er hetta til at ter fer vi sovna. Og så sier Herren, så er det at du har flekk hvor du først ikke kaldur eller høyder. Jeg vil spudja det ut ur munnen. Herren fer spudja seg kyrkjen ut ur munnen. Hvis hun ikke ropa seg og knoppa seg og for å vakna, tog pushet det kunne revna. Tog pushet det kunne revna. Push. Akkurat som Jesus, vi er noen pushet, han pushguidar her. Ja, vakne. Nei, og du sier til at, ja, jeg har snakket om at her, og i den sørste tur skulle komme spottar her, og tar kom og så, altså, det börjar i långa gjøre om seg og i kyrkjene ta i 1870 og forsen og beina veien. Falskje, for det første släppte Guds røyne bøk, han større parstra falskje, ikke alt. Det er som alt tog jeg hilde fast ved King James. Det er som balkar. Og de vera spotta i nyer og sagt vera svøk og alt mulig. Nei, det er de som elskar Guds år. Det er de som elskar Guds år, som halda fast vid reformationsbibeln. Hvis du leser det som Jesus sier vi Filadelfiske kyrkjene, det er kyrkja nummer 6, det er fra reformationen i fram til 1841. Hette det som han sier vi Philadelphia har her, åpenberingen tror ikke jeg, og til angelsens kyrkjene i Philadelphia skriva, hesa Luther sier han som er høylavur, han som er sannur, han som er likil Davids, han som leter opp og ikke med leter atter, og leter atter og ikke med leter opp. Det var et verktøyne, så jeg har sett framme for det her en hår, en åpne hår, og ikke med kan lete han atter. Du tog jeg vært luttlastisk, og jeg har varvått årmøyt, og jeg har ikke avnokt av navnmøyt. Han har ikke rus av bæra dømen. Hon er luttla styrke, men hon har varvått år hansara, og er ikke avnokta navn hansara. Det er det som du skal gjøre. Varvått år i Jesus Krist, og ikke avnokta hansara navn. Så er han bare rausa bare der. Er det ikke godt å bare få raus fra Jesus? Ja. Så sier han, så er vel 11 tøyme av synagog og satans, hver jeg sier at han er jødar og er ikke malikva, så er vel 11 tøyme da kom og tilbya framme for foten tøynen, og jeg vet at jeg vil elska det. Jeg vil tøy at du har varvått år 12 år måneder. Jeg også vil varvått det fra frøstingarstundene som skal komme på atlan høymen, at røyna tøy som dveljast oppi av gjørene. Så jeg kommer skundelige. Halt det fast som du hevurst, at ånge med over tætje kronotøyna. Det hadde lyte, det hadde luttlastisk, men de helt og fast ved hans år, det var årsens gjerare, de gømte år i hjertanen,
Og får ikke flakrande at han har kvarje lærdomsvinte, darwinismo, eller halvdarwinismo. Halvdarwinismo lika ring som noe annet. Du helder fast ved Guds ord og til det. Til det. Og til her og i laodikianska kyrkjan for en skøyv, på en av veien hun slepte Guds året, og hun ble verslig, hun løyd Guds år opp i hendene av lardun, knokkrøttun, lorstendun, teologun, knokkrøttun, blåstun, kubutun, godleisun, og sier til at tar vi det bedre. Nei, det frelst som skulle omsida Guds loter. Frelst. Les Mosebøkene, 3-4 Mosebøk, 2 Mosebøk. Det var bare de som var salveier, prester, som skulle sluppe an nærsta vidt av høyla lotene inn i tabernaklen. Og en annen slapp et. De skulle halda seg ut i folkeren. Sluppe ikke inn her. Og der slapp de fram og i eldsta regn, i åpa pratika, enta darwinister to. Så man vet darwinister, ja, man tar og så sagt det. Jeg hadde en kup ut frafallen støyn, det lunka faktisk kaldt, men jeg god som man spurt ikke knudder munnesøynen. Det så modigt altså vakna. Tid må vakna. Her er vi frelsa nekka humbukt vatl. Ikke tvatl. Sånna dit, så det ter 5 avhyggende måtjanar, og ta i bruggarmen kjemur, ta koma dit ikke inn, det kommer benke på, låkne inn, nei. Fær vekk fra meg, kjenn deg ikke, fær borstur, kjenn deg ikke. Sagt du, her sier han ikke, jeg vil aldri kjenne deg. Han sier bare, jeg kjenner deg ikke, i Matteus 25. Og i Matteus 6, tar som hadde gjort under alt det her, men ikke hadde vært ui Jesu, bare hadde brukt hans navn til sin egen ahoamal. Her sier han, jeg vil aldri kjent deg. Du tar at du aldri vil frelster, hessemennene altså. Det er merker ikke til at gjerst du et under så du aldri vil frelster. Det må du forstanda for søren altså. Det er gjør under i Jesu navnet til hans folk. Problemet er at det er som misbrukar det, som ikke har rett til det. Det er problemet, og det er det, at en frelstor grøyer i Jesu navnet til bare finnaste slag. Det er finnaste slag, det er ikke gale vi tog iver høver. Det er godt. Ja. Matteus 25. Hvor jeg mer? Så han kom også i hinnar jomfrutnar, sier han til Herre, let okon opp. Og han sverre og sier, sannlig jeg sier tikkun, jeg kjenner tikkun ikke. Han sier ikke, jeg har vi aldri kjent tikkun. Han hei jo kjent der, kvoi, tog der vore jomfrur, der hadde du kanner, nei, der hadde lamper, og der hadde du olje av lamponsøyne, og der hadde du ljøs av oljene. Der hadde ljøs av kannene, der hadde der atlar. Men atlar sovna og ter hignu hadde olju og i kannonsøynen omfram til henne som var i lamponen. Tøy fingu der det atra brenna. Ter avhignu, ter slakna og ter fingu det ikke opp atra brenna. Tøy kjente han der ikke. Tøy sier han ikke, han sier ikke, jeg vil aldri kjente ikon. Men ter sier han vi hinnar Matteus 6. Kom nu, Matteus 6. Fra vers 21. Ikke kvørt han som sier vi med Herre, Herre skal genge inn i kongadom i himmens, men han og gjer vilja færsmunds som i himne. Men ikke vil jeg si vi med at det i Herre, Herre, heva vi ikke profetere i navn og tøynen, og i navn og tøynen heva kastet ut djevlar, og i navn og tøynen gjørst mange underfått versk. Og ta skal det votta tøymon, jeg kjente det kun aldri færre borst og fram her tid, og i virka miskjer. Så du, her ser fall og i som kategori, og som sluso som tar seg sinnen til skeva.
Ofrälst det har funnit bara det och det var kraft i Jesu namn och så gingo där bära och gör det tar bära kasta ut ett eller andra eller runt det. Men det som hände det var att ett eller andra lopp att ta till ändans och tuska och då så till. Ja men det kunde då ju tar hade ju Jesu blåa sig. Tar hade ju Jesu blåa sig. Men vi som är frälst, vi då i allt det här fullkomliga. Men vi då inte renna efter då. Vi då att det här har ju inte varit det som allt reas om tjockon. Renna efter folk som är besett. Nej. Till det här hvis vi kommer ut för då. Så vet vi kvar oja. Vi kommanderar det av i Jesu namn. Så fällt alltså så är det bara det alltså. Onche cirkus på sjutoi. Onche show. Det är bara det.